Hallo, Forsnum er her, og i dag spiller vi litt Wild Games på The Hive. I dag spiller vi på Catching Fire. Og jeg teamer med han der og han der. Så ja. Det kan bli ganske gøy. Da går vi mot chesten der. Kom igjen. Der skal vi klare. Fikk jeg ikke chestplate da, og jeg tok den på meg. I need some help. Hello. Kom igjen da. Kom igjen. Nei, ikke meg. Ikke meg. Ikke lov. Ja, da. Yes. Kom igjen. Og det er en der. Og jeg må spise. Jeg vet ikke om jeg har sjanse på den. Ok. Da crafter vi her. Kom igjen. Ser ikke ut som det er noen her nå. Sånn ja, GG. Så hvis noen kommer inn på rommet mitt og sånn nå, så skal jeg bare si, shh, gå vekk. Det må jeg si. Eller enten skal jeg bare, nei, ikke komme inn nå. Må ha sko. Jeg må ha sko. Nei! Slutt! Du ødelegger recordinga. Ja. Ok. Nei, ikke Blood Rain. How is this happening? Vi har aldri opplevd Blood Rain før. Sånn, stå inn her da. Yeah.
tipper at lyningen begynner snart. I know. Sånn, da stikker vi blodet her. Ikke blood drain, nei. Så du vil si jeg er litt stille, altså. Det er kanskje litt feikt å teame da, men det er bedre enn ingenting. Wow, lag. Wow, lag. Ok, ok. Sånn. Slutt. Tull. What? Nei, jeg trodde han var venn. Yo, don't kill me! I kill you, my bitch! Negger, ikke negger, unnskyld, det var ikke meningen. Jeg beklager, det var ikke meningen å være racist. Sorry, men I can be that sometimes. Jeg har ikke mat. Ok. Vi må vinne der. Sorry. Lol. Fader, altså. Ja, men da kan vi bare se på de mens da. Ok, Solia, cracks sånt. Men ja, da snakkes vi. Eller, nå må jeg si noe. Ja. Takk for at dere så på. Gjerne legge igjen en like. Så hvis dere når 7 likes, så kommer jeg til å legge ut en Solar Games video innen 2 dager i hvert fall, så ja, da snakkes vi. Ha det da.